Velkommen til Økonominyhetene tirsdag 26. februar. Vi får besøk av Bård Schumann i Selvåg Bolig. De presenterte rekordresultat for 2012. Det blir teknisk analyse av Statoil, Songa og Jin Hui. Og vi får gründertips av Ellen Dock Holm i DNB. Men aller først så skal vi til Oslo Børs. Og her er det veldig lite fra Oslo som har så mye å si. Det er Italia-sjokk. Ja, altså vi har jo en nedgang på Oslo Børs på 0,5%, og det er ganske interessant. Altså hvordan da det som skjer i Italia kan påvirke markedene. For det første begynte det i går kveld i USA med hovedmarkedene ned rundt 0,5%. Så fortsatte det i Asia med ganske kraftig fall. Og så har vi hatt et fall i Europa på 1-2% i dag. Og det skyldes ene og alene, det skal man aldri si, for man har ikke svaret alltid. Men ene og alene det som har skjedd i Italia, hvor da valget er uavklart. Og det at man da tror at man ikke får da en regjering på plass, om den gamle regjeringen skal kastes, om den gamle regjeringen som var en sånn teknokratisk regjering, om den skal bli med på en ny regjering, eller om det er Berlusconi som skal tilbake, eller om det er da en tryllekunstner, eller hva? Kanskje Berlusconi Grillo, eller Grillo. Og Grillo ja, ja, skal danne regjering. Ja, altså, en komiker er det, skal ikke tøys med det. Men om det er han som skal få makten, sammen med da Venstre Sosialdemokraterne, eller sammen med Berlusconi, for Berlusconis parti og komikeren kan faktisk få flertall. Men dette er så uavklart at markedet synes det var helt fryktelig, og de kjørte da rentene opp i Italia, naturlig nok, det skjer. Og så har de kjørt aksjekursene ned verden over, fordi man da har fått en viss usikkerhet om da euroen vil overleve. Altså de som da tidligere har sagt at blåst av at euroen kunne ryke, en av blant annet de beste prognosemakerne i Norge, lurer plutselig nå på om da euroen kan ryke likevel, og at Italia kommer i en sånn vond sirkel, sånn som Hellas var i, og kanskje Spania en periode. Men markedene liker ikke usikkerhet. Og derfor er Grillo og Berlusconi to sånne sorte ender, eller? Nei, men altså han Grillo, eller hva det var, Drillo, han hadde jo også vært, altså, så vidt jeg har fått med meg, så var han altså mistenkt for, dømt for drap eller noe sånt. Altså, nei, det var en bildrap, uaktsomt bildrap. Jo, uaktsomt bildrap, da, men altså, drap er drap. Så var trafikkulykke, høres det ut som det... Ja, men altså, det er ikke en sånn veldig god bakgrunn for å være partileder og lede i Italia akkurat nå. Nei, det tror jeg ikke. Nei, men var Silvio, jeg er kanskje ja, ikke så veldig mye... Han er 76 år, han har stor erfaring. Nei, på alle områder. Men, jo, men de to, begge de partiene, da, ikke jeg, italiensk politikk, synes jeg er vanskelig, faktisk. Men begge de partiene har jo rundt... I følge de foreløpige tallene, rundt 25% oppslutning. Det er ganske mye da, og langt over det folk hadde regnet med, så både da komikernes protestparti da, det er det det går om, et seriøst protestparti, og skal ta de gamle politikerne og... Men altså, det er jo... Men det er jo ingen som mener. Nei, men Skåne sier de at de skal ta tyskerne. Altså, de er så ferdige, de stiller så strenge krav, at de jævlige tyskerne skal anta at de skal ta Merkel, og han komikeren sier at de skal ta alle. Altså, alle politikere er jo korrupte, upålitelige og så videre. Så, altså, det der er en mess. Og poenget er, det har alltid vært slik, og det kommer til å være sånn i fremtiden også, at aksjemarkedet, kapitalmarkedet liker ikke usikkerhet, all den som kommer, og de vet ikke om dette vil vare da en måned eller to måneder, eller om det skal bli nyvalg. Og Berlusconi har sagt at det blir ikke snakk om nyvalg, at det finner han seg ikke i, for nå gjorde han det så bra, at han vil ha en løsning, enten da med Venstre, altså demokraterne. Det er vanskelig å se for seg. Berlusconis liberale parti da, med Venstre, sosialdemokraterne, eller da andre konstellasjoner, så det ser kjempe... Og markedene likter ikke. Oslo Børs falt kanskje minst av alle, og oljeprisen også falt litt, så liksom, USA har falt, Asia har falt, oljeprisen falt, Europa har falt, alt falt, og Oslo Børs har falt rundt 0,5%, og alle de store, tunge aksjene, de som er mest omsatt, har jo falt da 1-1,5% i dag, men ikke mer heller. Men hvorfor er det så, hvorfor er det så stort utslag for en sånn ja, usikkert valgresultat i Italia? Hvorfor har det så stor ring? Fordi man tror da at hvis Italia kommer i en ond sirkel, at man måtte ikke... Altså, den politikken de har ført nå har jo vært et spareprogram, gjør de riktige tingene, folket bak regjeringen, Monti og så videre. Og hvis man da tror det at landet kommer ut i en sånn altså, ubestemmelighet av hva som skal skje, og at det kan bli nyvalg om 3 måneder eller 6 måneder, og at valutakursen blir endret, og det er klart at rentene går opp i tallet, så er det et tegn på det at markedet krever da en kompensasjon for usikkerhet, og man vil ikke sitte med italienske statspapirer, og det kan man forstå. Så det, altså, usikkerhet, og den usikkerheten er, altså, jeg skjønner ikke at det er så stor, det er et godt spørsmål som det er, men hele verden så er markedene opptatt av samme ting, dette liker vi ikke. Ja, liksom, det er liksom, hva er nytt liksom, det er Italia vi snakker om. Ja, Italia er et stort land, det er den tredje største økonomien innen området, og mange har vært skeptiske til at de vil komme ut av krisen og så videre, men de har klart seg forbløffende bra, men nå liker man det ikke. Og da Oslo Børs har klart seg bedre enn de fleste relativt sett, som er viktig her. Men vi har jo hatt et par ting på... For det første så er det et par sånne selskaper som vi snakker mye om. Altså tankselskapet Frontline var jo en av taperne i går, ganske kraftig
15-20% ned eller sånn nå. Også har vært ned 5% i dag, og det interessante, altså det ikke så mange som investerer i tankaksjer lenger, så det ikke akkurat så veldig mye råd, folk råd om, men poenget at det har kommet en analyse fra, jeg tror det ABG Sundal, om at aksjen skal gå i null. Den trades nå for 11-12 kroner. Veldig få tro på tank. Vi tror ikke på tank. Jeg har advart mot tank i 2 år, 3 år, hvert program, så det går den gale veien. Raten er nå på gibortbasis, ikke sant? Et stort tankskip trenger kanskje 25 000 dollar per dag for å gå i balanse. Raten er nå på 2-3 000 dollar per dag. Altså, det er helt umulig. Og da har det kommet en analyse nå som sier, to analyser i dag, som sier at Frontline det kommer til å gå i null, og de kommer til å må, altså, konke eller da måtte ta inn kapital på en så lav kurs at det er i realiteten å nulle de eksisterende aksjonærene. Og kursen har holdt seg på 11-12 kroner, altså. Det er ikke alle som tror på den prognosen, og så er det at man da har en viss respekt for Jon Fredriksen, som er hovedaksjonær, og at han vil alltid finne på noe. Han bruker alltid å rydde opp. Rydde opp i Golden Ocean, rydde opp i Aker. Ja, konkurs kommer ikke på tale, altså. Det tror jeg, rydde opp i Frontline før. Ja, det er over Fredriksen lik. Konkurs kommer ikke. Men det kan komme en fiks finansiell løsning, hvor det er aldri gamle aksjonærer mulig, så at Fredriksen får 100% for 2 kroner og 20 øre eller sånn da. Kan skje. Eller kanskje han ikke bryr seg lenger, fordi han eier Frontline. Nei, men han bryr seg om tank. Jeg har snakket med han. Altså, det er det som er hans start, det er hans baby, at han skulle være verdens største tankreder. Og det er klart at det er blitt borte 25 milliarder kroner, hvis jeg husker rett, i Frontline. Det er mye penger det også. Men han har, men altså, Sidri har jo vært 100 milliarder eller sånn, altså tank betyr ingenting lenger, men han har prestisje, tank er viktig for han. Han kommer fra meglerbransjen, fra tank, og så han vil passe på det en eller annen løsning, men altså når to meglerfirmaer sier at vi tror at kursen går i null, så er det på en måte, da kan du begynne å se stupet, den går mot null, for da vil folk sikre seg. Men i dag holder han seg ganske bra da. Men så har vi et oppkjøp, altså det som helt gjør det morsomt på Oslo Børs i dag, det er, hva heter det, Copenca, eller? Ja, Copenca, ja. Ja, det selskapet. Ja, jeg er dårlig på det selskapet, men i alle fall så er det selskapet opp 26%, og det skyldes da at et kinesisk selskap har budt på selskapet, hele selskapet de har allerede aksept, så er 41%, og de driver med da fiskeolje og fiskemel i Peru, masse fabrikker på kysten av Peru, og det er da, det jeg aldri bruker ikke selv, men det er da en form for olje som da gjøres om til omega-3, og man tjener penger på det. Og det er om at kineserne har funnet ut at dette selskapet er det vi skal ha, og det er en fremtid i omega 3, kan jeg tenke meg det, 1 milliard eller 1,3 milliarder kinesere, og betaler for det, og premien er 29% eller sånn, og markedet sier at ok, 26% opp i dag, så det er ganske spennende. Det er for øvrig de samme som står bak Camposol, som har vært her flere ganger, som er verdens største. De må avokado og sånne ting, er det den de må? Verdens største på avokadoen og sånt. Ja. Men nevne også, vi har pratet veldig mye om Songa Offshore på grunn av Fredrik Moen, og det er også ned 4-5% i dag, og det har vært et internt byttet aksje fra da Frank Moen AS, hvor faren bestemmer, til da Fredrik Moens eget datterselskap, og så har de da flyttet aksjene fra Frank Moen AS til sønnen. Er det forskudd på Arve? Nei, jeg tror bare det at faren skal tippe, ja. Ren spekulasjon. Han vil ha det bort. Ja, han orker ikke det surre, ja. Der med mistanke om innsidehandel og surre, og kanskje har tapt 600-700 millioner kroner på Songa Offshore, så han har bare, jeg vil tippe at han har sagt, jeg studerte sammen med han, så han er snill, Norges største giver, men han har sikkert sagt at det er Fredrik, det tar du, det gidder ikke jeg se på i Frank Moen AS, som tjener altså milliarder hvert år på å lage pumper til skib. Så det er en stor forskjell fra verden å lage pumper til å da drive med Songa Offshore og rigger som ikke kommer i tide, som blir for dyre og som ikke fungerer og så videre. Så jeg tipper han har bare sagt, ta det over til deg, bli ferdig med det. Og for å flytte det over, så har det godtatt en liten aksjerabatt, så har kursen ned 4%. Ja, jeg tror det var, den gikk på 6,50 kroner i den transaksjonen. Ja, 12-13 millioner aksjer. Ja, ja. Men, så du kan si at alt dreier seg om Italia i dag, men det er altså da alltid, altså ofte, ikke alltid, men ofte noen spennende ting som skjer på Oslo Børs også. Yeah. Og før vi får gjesten vår, bare si det, altså det skjer jo ting i dag. Som er ekspert på boligmarkedet, så har det kommet tall fra USA som er ganske interessante. Jeg har jo vært litt skeptisk til oppgangen i USA lenge, kranglet litt med alle gjestene våre. Men i dag kom det et boligtall som viste at hvis man ser på årsveksten basert på veksten på prisene i desember i USA, så er årsveksten nå 6,8%. Det er den sterkeste veksten siden 2006. Det er positivt. Hvis alt annet er negativt, så er det positivt. Oljeprisen var ikke så positiv i dag. Den har vært ned, så tatt seg litt opp igjen. Den var ned i 92-93 dollar på fall for lettoljen, og 113 for brentolje. Det er selvfølgelig at hvis verden tror at alt blir usikret, veksten avtar, alt er negativt, så faller oljeprisen. Da vil lavere økonomisk aktivitet betyr lavere oljepris. Men det tatt seg litt opp igjen da. Det er negativt. Og så har du denne svingen mellom dollar og oljepris, og at når dollar stiger, så faller oljepris. Men det som er interessant er at altså, norske kroner har på en måte svekket seg både mot i siste uken, da. Siste uken både mot euron og mot dollar, da. Så er det pundet som er inne i en sånn veldig sånn sving. Pundet er noen som spår i 7,50 mot kroner. Det er ganske litt drøyt, for den var jo oppe i 12 kroner, det er ikke så lenge siden. Yes.